Ja, hei og velkommen til nettmøte her fra Gepardhuset. Nå er vi i naborommet til Kimani Gepardhoa som holder til her. Det er rett bak veggen der. Og jeg må bare si meg i gang, det er utrolig gøy at så mange følger med her på Kimani og hvordan det utvikler seg med henne. Nå er det 8. dagen. Det har vært sending her fra Gepardhuset live. Og det er utrolig mange som følger med. Og det er gøy. Ja, det er jo kjempegøy. Absolutt. Utrolig. Og det er sikkert en del som er nysgjerrig på hvordan status er her nå med Kimani. Og sånn som meg som dyrepasser, som jobber tett på her, kan si at hun er veldig i balanse. Hun virker fornøyd, rolig, virker som hun har det godt. Hun har en ganske behagelig hverdag her nå, det har sikkert alle sett. Hun er ute og lufter seg litt på dagen, bare for å strekke på beina. Ellers så har hun en sånn dagsrytme som er sånn at det er for å gi henne mest mulig ro, sånn at hun har det godt og fint og behagelig de av dagene. Så Kimani er i form, hun spiser godt og er rolig og fin, og det er godt å se. Så meg som dyrepasser så ser det veldig bra ut. Det er jo mange som har stilt spørsmål og begynner å bli litt bekymret sånn for antallet dager som hun har vært riktig. Nå er vi jo på, som mange har påpekt, på 99 dager i dag. Og der er det litt sånn etter med hvordan man teller. For hun ble paret 2 dager. Så hvis man teller, kan godt være at hun ble befruktet andre dagen, så da er vi på 98 dager ennå. Og normaltida for geparder er oppgitt til å være mellom 90 og 98, så det begynner jo liksom å være i andre enden. Men vi er ikke så veldig opphengt i akkurat antall dager. Vi er mye mer opptatt av hvordan Kimani oppfører seg, og om det er noen tegn til fødsel. Så det vi følger først og fremst med på er hun. Og da ser vi på samme kamera som dere følger med på der hjemme. Fremdeles nå så ser vi at fødselen har ikke begynt. Hun ligger bare og slapper av. Og det er ingen tegn til at disse ungene skal ut med i gang, men de kan komme når som helst. Men da vil en se at hun begynner gjerne å bli litt rolig først, og så skal jo disse ungene da forflytte seg i livmora. De ligger i 2 sånne livmorhorn. Og de skal forflytte seg ned da mot åpningen og komme ut. Men da er det en del prosesser som skal forandre seg. Og da vil en se at hun begynner å få, da skal vi først ha noen sammentrekninger i livmora, og så etter hvert så begynner hun å få sånne veer. Vi ser at det skjer ting og presser ut, og det er den fasen vi egentlig har mest fokus på. Så vi ser litt sånn på de som følger med og skriver inn, og at det er en del de som tenker at nå må de komme, men egentlig er det ikke sånn kjempehast med det. Så vi føler oss egentlig ganske rolig med hensyn på Kimani foreløpig. Vi regner jo med da at de kommer i løpet av de neste par dagene, for det er det som er normalt. Men sånn er også biologien, at noen ganger så kan ting ta lengre tid. Så det kan godt være at hun går noen dager enda lenger enn det. Og det trenger ikke å være noe tegn til bekymring over det. Så det er sånn som vi vurderer tingene her. Og målet vårt er egentlig å ikke gjøre noe som helst. Egentlig er det bare å følge med på via kamera og se at de ungene kommer normalt og fint. At alt går fint, altså normalt for seg da, at Kimani tar seg av de hadde unger før. Så dette kan hun egentlig veldig mye bedre enn oss. Men vi må følge med på det, for hvis noe går galt under fødselen, så har vi mulighet til å ta hjelpe til. Men det er egentlig statusen også, så det, vi følger egentlig bare med og ser at ting ser normalt ut. Er du enig? Når man ser på vektøkningen nå i forhold til sist, så er den lik. Altså det er 9 kilo i lagt på seg, det gjorde hun forrige gang også. Da fikk hun 5 unge, ble født 5, den ene klarte seg ikke. For det var noe med den som gjorde at ikke den kunne leve, men det ble født 5. Og da er det jo nærliggende å tenke at kanskje det kan være det samme nå. Så hun
Hun har fortsatt god appetitt. Det er jo litt sånne ting også som en ser på. For hvis en sammenligner med sist, så på slutten så ble hun litt ekstra rastløs. Hun begynte å vandre rundt litt. Hun hadde ikke noe særlig appetitt helt på slutten. Og så la hun seg jo inn til veggen. Og det er en plass hun ikke har brukt nå. Så jeg tenker jo når jeg ser på henne, hvis hun begynner, plutselig begynner å bruke der, den plassen ligger plassen inn til veggen, så kan det jo være et tegn på at det kan nærme seg. Mm. Så det er sånne ting som jeg som dyrpasser ser etter. Så det er jo kjempeflott å bruke kameraen som vi kan følge med på uten å gå inn og forstyrre henne. Det åpner for veldig mange muligheter til å følge godt med. Absolutt. Så det er jo egentlig vårt beste hjelpemiddel akkurat nå, det er de kameraene. Så det er der vi står. Det er det. Ja. Nå er det veldig mange. En del jo den opplevelsen med veldig mange, så det er jo litt spesielt her da. Men det er jo flott å ha folk har muligheten til å følge med. Veldig gøy at så mange er interessert i henne og interessert i geparder. Og geparder i naturen nå minker jo veldig antall, så det er en true art. Og det er jo et fantastisk flott dyr, så jeg håper alle benytter anledningen nå når jeg kikker på denne her til å gå inn og lese litt om geparder. Jeg kan gjerne gå inn på WWF sine sider eller andre sider og så lese litt om geparder også i naturen og se hvordan de har det der. Men det er viktig at vi får bevart den arten så den ikke forsvinner. Så det er veldig flott at vi får sånn engasjement rundt geparden. Det som er spesielt er det at hun, jeg tykker det var så fint å se, at hun er så rolig, harmonisk. Mm. Og det gir jo både dere og folk der ute veldig god mulighet til å studere en flott gepard på nært hold. Mm. Så det er jo flotte bilder, og jeg tykker det er så godt å se at hun er så harmonisk, at hun virker veldig fornøyd. Og som du sier, det er jo det jeg tenker på når jeg ser på henne og er dyrpasser og jobber med henne, at den må være rask med å oppdage hvis det er ting som er unormale. Mm. Så det har den jo alle muligheter til her. Absolutt, det er kjempebra. Så vi har mulighet til å ta noen spørsmål. Var det noe mer vi tenkte å si akkurat nå? Jeg kommer ikke på som er i Nei, fart. Nei, hvis det er noen der ute som har noe å spørre om, så kan vi jo prøve å svare så godt vi kan i hvert fall. Ja. Det kan jo si det jo at Kimani og de andre gepardene her i dyreparken er med i et bevaringsprogram for gepard. Og det er for, så avlen her styres av en internasjonal koordinator da. Dette er et program som er i mange land, i mange dyreparker. Så vi har fått en anbefaling nå om å få avle på henne, og så vil disse ungene da eventuelt reise til andre parker etter hvert. Men det er ment som antall geparder som er med og skal bevare arten i tilfelle blir for få i naturen enn da. Så det er viktig. Jeg ser det et spørsmål her om hvor lang tid fødselen vil ta. Jeg kan jo bare sammenligne med sist kanskje. Mm. Da tog det vel en 2-3 timer, og jeg tror det var i 1:30 på natta. Så da var det på natta, men det kan vel for så vidt skje hele døgnet for den del. Absolutt. Ja. Mm. Det er vel et spørsmål som gjenger på litt det samme. Hvor lang tid fødselen vil ta. Når fødselen setter i gang, hvor lang tid vil dette ta? Det er jo cirka, altså det kan sikkert variere. Kan det ikke det? Jo da, men forrige gang er jo en fin holdepunkt det. Ja. Det kan komme litt pauser underveis i fødselen, men ofte så går jo det ganske radig. Jeg kan vel si litt om hvor mange geparder der er, for det er jo en ho her, og det er en ho i dyrparken, det er Kimani. Så er det jo tre hanne fra Borås, som ble født på julaften faktisk i 2012. De kom her da i 2014, når gepardene kom. Så etter halvannen år så kom Kimani inn i bildet. Og så er det jo to til, og det er to jenter, og de ble jo født for 2¾ år siden. Mm. Suna og Suraya heter de. De er jo her i et tegn på seg selv. Så det er 6 geparder i dyrparken. Og det er ei ho, og det er Kimani som er her. Her spør de om gamle ungene må være for å gå ut. De har vel fått gå ut sånn rundt, er det ikke 2 måneder? Jo, og det er klart, de kan jo sikkert bevege seg ut før det. Men det var litt på grunn av vannet der. Mm. Og at
De var litt robuste og følte godt etter mammaen. Mm. Så vi drøyde det litt bevisst, kan jeg huske, for det at ikke de skulle være i fare for å skade seg, rett og slett. Og vi hadde jo, på treene så er det sånn plast som stammen er kledd med. Det er kanskje noen som blir lurt på hva det er for noe. Og det er rett og slett klatrevern for ungene, for de har skarpe klør når de er små, og de er gode til å klatre. Og hvis de klatrer opp, høyt opp i et tre, og plutselig, åh, dette var skummelt, så kan de slippe taket og ramle ned og skade seg. Så når det er 2 måneder, 2,5 måneder, så er det for at de er robuste nok til å tåle en støyt. Mm. Så har vi et spørsmål til her. Ser vi, kommer vi til å se at vannet går? Det er det god sjans for. Det er absolutt en stor mulighet for oss. Så det er bare å følge med. Det kan være, og sannsynligvis når vannet går, så vil hun slikke seg veldig bak. Så ser en akkurat når det skjer, så er det veldig god sjans for at den får det med seg. Sånn er det nå. Jeg venter litt på spørsmålet her. Det er jo noen som har, nå husker jeg ikke om du sa det i sted, men det er en del som har lurt på med Kito, om han får komme inn. Og det gjør han ikke. Det er jo, geparder lever hver for seg, så de har ikke, de lever ikke som par. Så det er hannene, de er bare sammen med hoa i, når det er parring, og så bruker han seg så mye mer om det. Så i naturen så ser man hoer med unger, eller hanner, og det kan være flere hanner sammen hvis de er brødre. Så det som er naturlig for han nå, det er å være i det andre hegnet sammen med altså brødrene sine, og ikke komme og besøke her med de små eller noen ting sånn. Det er ikke noe han bryr seg om i det hele tatt. Det er et spørsmål. Lever alle geparden i dyrparken i samme rom til vanlig, eller er de delt opp? De 3 brødrene fra Borås som kom i starten, de er fortsatt sammen. Og det er for så vidt, som du sier, normalt at brødre kan holde sammen, så de fungerer fint sammen. Kimani er for seg selv hele tiden, og de 2 døtrene til Kimani, de 2 jentene som er her, de er for seg selv. Så det er delt opp i, det er 3 forskjellige hus, og geparderne er delt i 3, sånn sett. Så det er Kimani som har det største huset, hun fortjener det, og her føler hun seg hjemme. Alle ting tyder på det, hun virker jo veldig trygg her, heldigvis. Ja, så her er det hun er på hjemmebane, så det er godt å se at hun er skikkelig trygg her, så det er fint. Hvor ofte får Kimani mat? Dere har vel kanskje på skjermen sett at det er som regel på ettermiddagen hun får, for da er hun vekke, da får hun hovedmåltid, da er det middagstid for Kimani. Hun får jo litt på morgenen, og av og til sånn midt på dagen som en sånn aktivisering, så gjør jeg forskjellig om det er å trene på bakrommet for å få henne til for eksempel å komme på vekt eller gjøre litt sånne ting, eller at den henger opp noe i den strikken som er i rommet der, så hun har litt å skjøve med. Så det kan være oppi kanskje 3 forskjellige små porsjoner, den mengden mat hun skal ha. Så det er kanskje litt, det ser kanskje litt makelig ut å være Kimani, jeg vet ikke hvordan dere tenker om det, men det er litt bevisst. Hun er ute litt og lufter seg hver dag, og det virker kanskje lite at hun er ute så kort tid og så tilbake igjen. Jeg kan si at de andre er ute lenger, men det er bevisst at hun ikke skal ut og holde på seg fryse. Det er litt vinter i Norge nå. Så derfor så skal hun ha det godt, og hvis det er litt kaldt, så lar vi luka stå oppe, så hun kan velge selv. Men til vanlig, hvis det ikke har vært drektighet og små unge inne i magen om å gjøre, så har det mulighet til å bevege seg mer enn det her ute, faktisk. Men det er for å skåne henne litt og gjøre det litt ekstra behagelig for henne. Ja, mer i mat. Mer mat. Hvor mye mat? Hun får ca. 1,5 opp til 2 kilo kjøtt. Og det kan være kanin, det kan være høns, men veldig ofte så er det hestekjøtt. Og da er det tilsatt noe pulver, og det er ikke krydder altså, men det er mineral- og vitaminpulver. Det er fordi at hun skal få det hun trenger av både vitamin og mineraler, så det er for å sikre at hun får det hun skal. Det er nok hestekjøtt som er favoritten. Og hun liker veldig godt å ha hestekjøtt, og så et litt godt gnagebein, for da har hun litt å tuste med, og liker å ha
ha noe gnag på, så det er nok favorittmaten hos oss. Men en kanin også, det er fint, for det er jo mye jobb med den, og variasjon er viktig her, som vi, som så mange andre ganger, at vi gir litt variert kost. Det var neste spørsmål også for deg. Sover Kimani mer nå og lader opp til fødsel, eller sover hun så mye alltid? Nei, jeg føler hun sover mer nå. Hun litt beveger seg, men så er det fort tilbake igjen, og så søver hun. Så virker det som hun litt vondt, som hun forandrer litt på likestillingen. Men hun er nok en del mer rolig, føler jeg, enn hun vanligvis pleier å være. Og sammenlignet med de andre gepardene, så er hun veldig bedagelig og rolig, altså. Det er nok mer behov for å ut og springe litt og sjøve litt. Så det er nok på grunn av det, at hun har litt behov for å roe seg ned litt. Ja. Ja, nei, det er bare å sende inn spørsmål, så skal vi prøve å svare så godt vi kan. Hvis du lurer på om det er for kaldt for gepardene nå å være ute, så er ikke det noe problem. Men sånn som i dag, så er det litt surt her i Kristiansand, og da er lukene oppe, sånn at gepardene kan velge, de andre fem da, velge om de vil være ute eller inne. Og de velger, de er ute og sjøver og springer og leter med hverandre i stort, og så må de, ja, det var godt å inn og varme seg litt, så gikk de inn. Og der er det muligheten til å velge. Mm. Er det sommer og varmt, så er de bare ute hele dagen på dagtid. Så det er noen som spør her om vi har vakt på henne hele døgnet. Og det har vi, sånn som det er nå, så har vi det. Nå er det noen som følger med henne hele tiden. Det kan jeg sikkert se jo at kameraene flytter seg etter henne. Og sover du her i parken? Nei, jeg gjør ikke det vanligvis. Jeg har jo gjort noen ganger, men ikke akkurat nå. Og jeg har lyst til å gi en skikkelig blomst til deg som følger med her. Mm. De blir ikke synlige i TV-skjermen, men de gjør en fantastisk jobb. De søver lite, de er på vakt, de deler døgnet mellom seg og har som oppgave å følge Kimani med kameraet. Så det har jeg lyst til å trekke dem fram, og de som følger med på kommentarer og sånn, og svarer og sånn, at her er det et apparat i sving som gjør en kjempejobb, altså. Absolutt. Ja, det er kjempefint. Og så er det noen som lurer på om hun blir ensom der inne alene, og det gjør hun nok ikke. Det tror jeg nok ikke. Geparder er jo som sagt sånn, så er det helt normalt at det, hun lever helt alene og sånn etter, og så får hun unger, og så har hun de ungerne med seg til de er cirka 1,5 år, cirka, så må de, så sier at nå er det på tide å gå vekk, og så kommer hun opp i brunst igjen og blir parret, og så får hun nye unger. Og det er sånn, det er det som er det normale for geparder, så de lever ikke i familiegruppe. Det er veldig annerledes enn en del andre dyr. Det er veldig vanlig for katter. Og så har vi jo her i dyreparken også løver. Løver er de kattedyrene som er ekstremt sosiale. De lever i en stor flokk og er liksom veldig opptatt av å være mange. Men ellers er katter veldig ofte alene. Kommer vi til å beholde noen av ungene? I utgangspunktet så kommer de til å reise til andre parker, men det igjen så er det jo denne her koordinatoren for dette bevaringsprogrammet som da bestemmer hvor de ungene skal reise og hvilke parker. Så det, men planen er jo at de skal reise til noen andre parker, men inntil da så vil de nok være her i parken. Er Kimani tam? Kan dere gå inn til henne? Kimani er ikke tam, og vi gjenger ikke inn til henne, og der er vi strenge på reglene. Så hver gang jeg er der inne og gjør rent og spyler med vann og det, så er enten Kimani ute, eller så er hun på bakrommene her. For det er tre bakrom som ikke dykker kan se, og der kan det godt være hun har fått mat, fått en litt gnagbein som hun holder på med, mens jeg gjenger inn i det store rommet og gjør rent. Så det med låsing, det der med sikkerhetsregler, det er vi veldig nøye på. Da er det ikke noe flere spørsmål foreløpig. Det kommer sikkert noen etter hvert. Hvor mange geparder vi har i dyreparken? Ja, vi har 6 geparder. Jeg var vel så vidt inne på det i stad, kanskje. Men
Det er Kimani, og så er det fem gutter. Kimani er jo jente. Nei, så er det tre gutter, og så er det de to jentene, de glemte. Det er to jenter som er døtre til Kimani, som nå er 2¾ år gamle. Som ble født sist da, i forrige kull. Så de er her fremdeles. Og så er det da de tre brødrene som kom i Forborås, som har vært her hele tiden, mens vi har gepardet i dyrparken. Så vi har de seks. Hva er det beste med å jobbe i dyrparken? Ja, og er det beste med å jobbe i dyrparken? Det er et godt spørsmål, for det er veldig mange ting, og så trekker frem noe der, det er ikke så helt lett, men for meg så er det å være dyrpasser her veldig spesielt, for det er helt spesielle dyr her som man bare finner her i Norge. Og sånn som å jobbe med løve, sånn som å jobbe med geparde, noen vet at det er bare her de finnes i Norge. Det gjør det veldig spesielt. Og det å merke at man får kontakten, får en kjemi, man får en sånn relasjon til de av dyrene, selv om man ikke gjenger inn til dem, så blir man kjent med dem og får en tillit. Det er fantastisk moro å se og merke at det er forskjellig personlighet alle sammen. Det er mange ting å kunne nevne, men det var det jeg kom på i første omgang. Jeg er helt enig med det, og det er jo å jobbe med alle de forskjellige flotte dyrene er helt veldig moro, så jobben er veldig variert. Så det er spesielt disse dyrene som er egentlig helt utrolig flotte. Ja, jeg vet ikke om man skal, det jeg vil si, trekke frem det med variasjonen. Ja. Også er det en god gjeng å jobbe med, og trivelig miljø. Og veldig hyggelig å jobbe med noe som mange er interessert i, og som skaper engasjement. Og det vi ønsker er jo at folk skal bli engasjert i dyr, og interessere seg for dyr. For, igjen så er veldig mange av disse dyrene her er trua arter, og de trenger oppmerksomhet for å bevares. Så, ja. Hvorfor heter hun Kimani? Ja, hun hadde det navnet hun kom. Hun kom fra Nürnberg i Tyskland i 2015, var det vel. Og da hadde hun det navnet. Kimani, det er afrikansk, og det betyr pen. Og jeg er sikker på at alle er enige med meg at når du ser Kimani ligge der, så er hun flott, altså. Mm. Og jeg tykker spesielt høyet og fasongen og uttrykket, og det er utrolig fint. Så jeg tykker det er et flott eksemplar, altså, av gepard. Så hun Absolutt. Passer og heter fin, altså, og pen, ja. Eller hva man skal kalle det. Hvor mange grader er det i huset? Og varmt der inne i huset, der er nok fra 20 til 22 grader der inne. Så om det er kaldt ute, så har vi god varme inne. Og derfor så, hvis du er ute og det er litt kuldegrader og kanskje vind og litt surt, så er det godt og varmt for henne å komme inn og varme seg. Så det er nok så konstant, egentlig. Det er styrt automatisk det, så den varmen er der hele tiden. Hvor stort er rommet, ja? Hva skal vi si der? Det blir å slumpe litt. Har du det i høyde der? Ja, jeg lurer på om det kan være 100 eller 150. Jeg er ikke sikker på. Ja, plass mellom 100 og 150 kvadrat. Tror jeg. Ja. Tror det. Og det er klart, hun bruker jo hele rommet, hun. Mm. Det hadde vært for lite hvis hun bare skulle ha vært der, selvfølgelig. Men akkurat nå, i denne perioden, så er jo det ganske mye som du sikkert har merket. Men det er fint å se at hun er rolig, ikke stresser selv om hun er mye inne, har nok så mye inneliv akkurat nå. Så har hun alligevel virkelig funnet roen der inne. Men hun har jo selvfølgelig mulighet til ut, og der er noen bakrom som ikke du ikke kan se, så hun har litt mer å velge blant. Og så er det jo faktisk 7 forskjellige utehegn som vi bruker, der vi bytter på å ha gepardene. Akkurat nå så er hun bare det nærmeste området, så det forholder nå, men det er fint å ha et anlegg som er sånn at du har valgmuligheter både her og der kan styre dyr, og de kan gå og kjenne på hverandre sine lukter, og det er kjempefint for gepardene å kjenne på lukten og andre dyr som har vært der før de. Så det kaller vi aktivisering, det betyr egentlig å finne på noe for deg, gi dem en variert hverdag, og lukt, det er en fin måte å aktivisere dem på. Mm.
Så er det noen som lurer på hvordan komplikasjoner det er fare for ved fødsel. Det kan være mange forskjellige ting. Så det blir nok litt langt å gå inn på alle tingene der, da. Men det først og fremst er obs på, det er jo enten om ungene setter seg fast, at ikke de kommer ut, eller at det er noe annet som hindrer at de kommer ut. Vi har disse fasene i fødselen som er normale, og det er de vi følger med på. Så er det liksom alle ting som kan gå galt for å hindre det. Det kan enten være knyttet til at si at en unge er for stor, eller at den fødselsveien er for liten, eller at det er noe galt med sammentrekningene i livmora. Det er mange forskjellige ting der som en må tenke på, som kan gå galt. Men her er det den aller største sannsynligheten er jo at dette går helt fint. Og det har jeg full tro på, at det kommer til å gå kjempefint av seg selv. Men vi skal være klar hvis det er noe tegn på at det er noe som ikke fungerer, eller at det blir komplikasjoner med fødsel. For det er selvfølgelig mulig. Oi, nå får jeg vant hjem. Nå er det frem igjen. Ja, merke, jeg må si, kommer ungene til å få navn? Det, altså sist så hadde vi en veldig enkel navnekonkurranse der alle får navn. Det er litt praktisk det å ha navn på det når vi dyrpasser og jobber med det og skal forklare den og den er sånn og sånn i dag. Så det kommer nok til å få navn. Det blir ikke så veldig sånn svært opplegg, vil jeg tro. Men navn vil det nok få. Skal ta neste. Og vi har prøvd å fokusere der på navn som har litt tilknytning til gepard eller området hvor de er fra. Så det har vel vært egentlig tanken. Merke Kiman i kameraene, det tror jeg er svært lite. Ja. Altså, vi hadde et kamera som vi plutselig flyttet på. Hun var borte og lukta på det. Og så var det nok det, altså. Så gepardene, om det er litt sånn små endringer i rommet, så er det ikke så veldig på å skal bite og sjøe og herje med det. Fordi jeg er vant med at vi flytter litt på ting og gjør litt endringer der inne. Så jeg tror hun merker lite til det, og i alle fall ikke merker noe ubehag med at det er der. Jeg tror ikke hun skjønner at det er kamera i hvert fall. Nei. Det må jo tenkes. Ja. Men, var det noe hun har i det siste tisset avført et sted, og så... Hun har i det siste tisset avført et sted, og så lagt seg i det, sovet slappet av. Er det normalt? Det har ikke jeg sett, men det har du kanskje lagt meg. Nei, altså hun har nok sin plass der hun pleier å tisse. Og hvis du ser på, så er det ofte noen sånn opp etter tre stamme, en sånn stolpe og sånn hun pleier å gå og skvette. Og så pleier hun også veldig fort når hun kommer ut, så pleier hun å gå på do, altså. Det har jeg sett så mange ganger. Jeg har ikke lagt så mye merke til at hun legger seg opp i det her, altså. Det må jeg innrømme. Så det skal jeg prøve å ha litt ekstra nøye på. Nei, det har jeg ikke heller sett. Faktisk. Hvordan ser dere forskjell på gepardene? Der er et godt tips, og det er å se på halen. Hvis dere ser forskjell på haletippen, så er det veldig fort å legge merke til. Så de tre som kom her når vi fikk gepardene, de brødrene, Kito, Kasi og Asante, vi tenkte at vi må begynne å telle prikker, men det nytter ikke. Så et godt tips er å se på halen, det ytterste partiet, for der er det forskjell på det. Så Kito, han, pappaen til ungene, som forhåpentligvis ligger i magen, og pappaen til de forrige ungene, han har veldig tydelig stripe ytterst på halen. Og så er det litt variasjon på de andre to. Kan dere fortelle litt om det rede dere har laget til henne? Ja, på forrige gang så prøvde jeg å tenke meg, hvis jeg hadde vært Kimani, henne ville jeg lagt meg da. Jeg ville ha lagt meg der det var mest fredelig og rolig. Mm. Mm. Og da tenkte jeg motsatt side i forhold til der vinduene. Og da prøvde jeg å lage det litt sånn litt ekstra godselig der. Sette opp en sånn, nærmest en skjerm eller sånn for at det skulle være litt beskyttet for innsyn. Mm. Og så la jeg ut litt halm og litt godt med mjuk og god flis der. Og der jeg prøvde å fikse den opp litt siden sist. Men det rare er det at hun nesten ikke brukte den plassen der, altså. Så om det er det at hun denne gangen er såpass trygg at hun kan like godt ligge helt oppe i vinduet, eller, og det er jo et godt tegn det. Men jeg tenker jo, hvis hun plutselig skulle begynne å bruke den plassen igjen,
så kan det være et tegn på at det kanskje begynner å nærme seg fødsel igjen. Så fortsatt er jo spennende å bruke det området. Absolutt. Og så er det spørsmålet om hvor langt kan geparder løpe? De kan nok løpe ganske langt, men de kan ikke løpe så veldig langt på full speed. Geparder er jo det raskeste pattedyret. De har jo en ekstrem fart og kan løpe over 100 km i timen, men ikke så veldig langt, for de blir veldig fort varme. Men de tar en rask sprint, og det gjør at de er ganske gode jegere. Så de jakter gjerne midt på dagen også. Og det er litt spesielt med geparden, hvis jeg ser på en gepard i forhold til en del av disse andre store kattedyrene. Så du sammenligner det for eksempel med en leopard, som er mye mer sånn kompakt og ligner mer i bygning på en katt hjemme. Det er mer sånn snikjeger som jakter i skumring og på natt og morra og sånn, og overrasker bytte mye mer. Mens en gepard, den er lang, og alt med geparden er lagt til rette for å løpe ekstremt fort. Så disse lange beina har ikke klør som trekkes inn, sånn som vanlige katter som er hjemme. Så det er mer sånn klør som en hund, men det fungerer nesten litt som piggsko. Så alt med geparden er lagt til rette for å få denne ekstreme farten. Det gjør at gepardene de løper, de er ganske flinke til å jakte da, og legger ned et bytte, og så må de spise veldig fort, for de er ikke så veldig tøffe. Så det er veldig mange dyr som tar fra dem maten. Så du ser en gepard, så løper han ned en liten antilope, og så er det å spise maten veldig fort. For så kommer gjerne en hyene eller en løv eller hva som helst og vil ta den maten ifra geparden, så velger som regel geparden å bare gå vekk. Så der er jo alt med geparden er lagt til rette for å løpe fort, men over relativt korte avstander. Hvis de kjører den der hastigheten der over lang tid, så blir de all for varme i kroppen. Så det er vanskelig å gi et sånn akkurat hvor langt, men de forflytter seg jo over store avstander, men de løper ikke så veldig lange avstander på full speed. Det er vel et spørsmål til deg, det. Ja. Hvordan ser dere at fødselen er i gang? Hun vil nok begynne litt før med å være litt mer urolig, kanskje kikke seg bak og se at hun kjenner at ting skjer. Og fødselen kommer først i gang med at livmora begynner å trekke seg sammen. Og så skal disse ungene begynne å bevege på seg og komme ut i ut i fødselskanalen, som vi kaller det. Og når de har det første delen av fødselen, så det vil da, men det er ikke så lett å se, for da er det bare sammentrekninger i livmora. Når de får hodet sitt inn i fødselskanalen og er på vei ut, så vil det utløse disse, at hele magemuskulaturen begynner å trekke seg sammen. Det er det vi kaller for skikkelig sånn veer. Så da ser en at hun får ordentlig sammentrekning og skal presse de ut. Men fødselen er for så vidt i gang helt i de tidlige stadiene der, men da er det kanskje ikke helt lett å se. Og så vil en se da når den ungen kommer ut i fødselskanalen, så vil jo denne her posen som ligger rundt, den første posen, vil da sprekke, og så går vannet da, som vi kaller det. Og da vil en se at det kommer ut noe væske bak, og så vil sikkert Kimani slikke det i seg. Og da vil en fort se at det kommer sånn ordentlig pressveer, og så kommer disse ut av fødselskanalen og plopper ut. Så det er gangen i det. Men det er jo en veldig spennende prosess, hele det greiene der. Og forhåpentligvis får en sett alt veldig greit på kamera. Og da går det ganske radig. Da kommer de nok så rett etter hverandre, normalt sett. Men der igjen så er det ikke nødvendigvis bekymringsfullt hvis det tar bittegrann tid mellom disse ungene. Så håper det var litt forklaring på hvordan fødselen kommer i gang, eller hvordan vi ser at den er i gang. Det er jo mange små tegn på det, men det er kanskje de viktigste.
Det var siste spørsmål, det, faktisk. Ja, det var det, ja. Da er vi kommet til det, og jeg har lyst til også å takke alle som følger med her. Det er jo vanvittig mange som følger med, og sendingene her, de fortsetter de live. Vi følger Kimani, og jeg vil takke. Ja. Ja, vi skal takke spesielt til moderatorene på YouTube, så det gjør en kjempefin jobb. Ja. Så det er helt topp. Da må vi bare fortsette med å krysse fingrene. Ja. Så får vi sette oss foran skjermen vi gjør da, og så bare følge med. Det er ikke som annet dør. Da sier vi bare takk for oss.